Ja, i dag får vi besøk av en nevø av meg som kom fra Kanada. Han bor i Kanada, med i kanadiske forsvaret. Og vi visste han skulle på øvelse i Norge, hadde veldig lyst til å besøke han i Bergen og hente han. Men på grunn av covid-restriksjonene så var ikke det mulig. De fikk ikke gå på land fra båten, og vi vet at Bergen har vært litt betent. Så han kom på den glimrende ideen at han heller ville komme og helse på oss på den måten han kunne gjøre, og det var gjennom crewet og helikopteret som han er på, at de kunne komme og hilse på oss her. Så nå skal han en liten runde på Kinn. Han har døpt sine barn i Kinn kirke. Og så skal de inn her og hilse på familien i Florø, og så skal de i Barlingbotn og hilse på et annet søskenbarn før de returnerer igjen til båten som ligger nede i Bergen. Vi har tenkt da at han skal huske at hvor han kom ifra. Vi har nå pyntet og laget til og skrevet hilsing både til kanadierne som er han og til han som halvt norsk. Så vi gleder oss til, jeg håper de kommer så nær de kan få se hva vi har skrevet i snøen. Så jeg synes jeg hører helikopterlyd nå. Jeg hører det. Jeg hører litt summing. Ser du noe, Søri? Må jeg gi beskjed? Dette er helikopter. Ja, det var broderen som er nede på hissida. Han er ute og venter. Han har observert helikopterlyd nå, så spennende. Tenk å få lov å hilse på i disse covid-tider, så får du møte folk fra en annen del av verden som plutselig kommer. Ikke bare folk, men det er også slekt i tillegg. Ja, fantastisk. Har du det? Ser du det? Yes. Rett til høyre på hustaket der borte. Rett til høyre på hustaket der borte. Der ja. Der ja. Ja, nå ser jeg det. Dette blir drittstilig. Så nær og likevel så langt unna. Ja. Hæ? Hæ? Dette er veldig rørende. Fy søren, hvor fantastisk. Åh, herlig. Fy flotte. Jeg må ta film. Uff, jeg klarer ikke å holde meg. Fy søren. Så gynga vinka. Åh. Fy søren, hva stort. Åh. Ja. Det kan du være helt sikker på. Kommer han tilbake? Nå ut med flagg. Må vinke. Nå har vi sola imot, det var litt dumt, men det var bare, jeg sto på video og så ble det vart tull. Men det ble så rørende at jeg greide ikke helt å fokusere. Måtte bare se. Utrolig stort. Ja. Vi håper de så det, så det var veldig kjekt. Han vippet med helikopter, han gynga frem og tilbake litt og vinka. Men nå skal han i Barlingbotn og besøke Sven. Ja, og så skal han gå sørover derifra. Vi er alltid beredt. Det lærte vi speideren. Og ble det en god dag, da? Åh, fantastisk dag. Helt utrolig bra. Dette kan jeg leve lenge på.